Følg med nå, Enke. Dette kroppssmykket her heter Sultent hjerte, og det et av mine anoreksismykker. Her har jeg formet aluminiumen nærmest som et korsett, for å vise hvordan en med anoreksi sliter med kanskje sitt eget selvbilde, og også for å få kontroll over sin egen kropp. Hun jobber hverken med gull eller sølv. Ideene og budskapet viktigere enn materialet. Hennes smykker og utstillinger handler om selverkjennelse og selvaksept. Et oppgjør med mennesker og fordommer. Rasisme og spiseforstyrrelser og homofili viktige temaer. Dette her en av mine hovedfagsklaver. Hovedfaget mitt dreide seg om homofile og hvilke signaler mennesker generelt egentlig sender ut. Dette her smykket heter Åpner seg for nattens komme. Og det for å illudere egentlig den vanskelige prosessen det kan være å komme ut av skapet, og at man har litt kamuflasje og beskyttelse rundt seg, men også at man på en måte åpner seg på vei ut for å vise verden hvem man er. Jeg har brukt aluminium som smykkemateriale nå i 6-7 år. Og det er et lettmetall. Og i og med at jeg lager såpass store smykker, så er det ganske gunstig, fordi det veier ikke så mye. Og det lett å forme. Det mye motstand i aluminium. Jeg får virkelig slitt litt og jobbe litt grovt og hardt. Det passer mitt temperament veldig godt. Dette ringer jeg lagde til min cross-utstilling, som omhandlet spiseforstyrrelser. Og disse ringene med duske på heter kamufleringer, for å vise hvordan mennesker med spiseforstyrrelser kanskje en annen utad enn det de egentlig føler seg innvendig. Disse her heter armeringer. Det da man rustet til, ikke akkurat kamp, men rustet til å møte verden. Psykologer som da sier at gjennom smykker så har jeg klart å uttrykke en mental tilstand som psykologer må bruke 1000 ord på.